er veldig opptatt av å finne en fin balanse mellom form og funksjon når jeg jobber med produkt. Jeg skal også fri til følelsene, ikke bare til fornuften. Og jeg er jo veldig mye ute i naturen selv og tar bilder og har med meg skissebok. Da å tegne og formgi er jo en veldig sånn intuitiv prosess. Så da å ta beslutninger på estetikk sitt like mye i magen eller her i hjertet som det sitter i hovedet. Altså, når jeg begynner å tegne, har jeg som sagt jobbet ut fra noen, kanskje, noen begrep, noen bilder, noen ideer. Så akkurat da å tenke at det er et produkt som har helt ulike funksjoner som skal gå inn i en sammenheng og fungere i lagret. Altså, bestikk er som sagt veldig intimt. Det er jo ting du teker og er i munnen. Så presisjon er veldig viktig. Å bruke den berøringssansen som en del av prosessen, sant? Dette er jo produkt som en skal holde i hendene. Da bruker jeg å printe ut at jeg lager et tredimensjonalt print av modellen. Ja, det er veksten mellom høyteknologiske virkemidler og veldig sånn low-tech med sandpapir og fil. For det er så viktig å kunne ta og føle på. Og da kan du si at måltidet, det er jo kanskje en av de aktivitetene som frir til alle sanser på en gang. Og da er bestikket en viktig del til det i forhold til totalopplevelsen i måltidet. Nei, for å kunne skape produkter som folk får et forhold til, så prøver jeg å overgå forventningene deres. Og så skape produkter som de på forhånd ikke kunne forestille seg. Men som det får en sånn god følelse ved når det er blitt presentert for deg.